mig extra værmelding. Og 27 grader og alt mye vind. Det er dejligt, men det er næsten lidt for varmt. Det er sjovt her. Det var Stavanger i går, men i dag har det dessverre blitt mye, mye gråere. Jeg tror ikke det er noen som vil synes at det er for varmt i Stavanger i dag. Som dere ser på temperaturkartet er det ikke rødt i Norge i det hele tatt lenger. Det er litt i Sverige og litt i Spania, men mye mindre enn hva det pleier å være. Og så er det nedbørsområder som truer Norge så tragisk. Ja, det er ingen nedbørsområder som truer oss i mer i dag. Her har vi det vanlige været, holdt jeg på å si. Egentlig ikke noe hetebølge heller. I helgen nå så kommer det å bli ganske behagelig. Skal vel muligens bli litt varmere i uker som kommer, men jeg vet ikke om jeg stoler så mye på de varslene. Men i hvert fall 36, 37, 38 grader nå i helgen. Og så påstår de at det skal bli opp imot 40 grader. Noen påstår til og med at det skal bli mer. Men jeg tror det går bra. Ellers får vi ta en tur til Guadalupe. San Miguel de Salinas ligger jo veldig nær Torre Vera, så derfor så ser jeg ingen grunn til å melde været for Torre Vera. Men jeg vet ikke om det er vits å ta med Alicante. Vi prøver i hvert fall, så får vi se hva Geir mener om det. Det hadde vært kjekt med bilder fra disse stedene også, da. Ikke bare disse her væroversiktene. Vi har ikke bilder fra Playa del Inglés heller, men det er ikke noe klager på været der, det er ikke det. Håper at det ikke blåser for mye, det er det som pleier å være problemet der. Morsø kommune har jo som vanlig problemer med regnvær da, både i dag og på søndag, og i morgen blir det vel en brukbar dag kanskje. Strømmen har vel to brukbare dager nå, og så kommer regnet, så strømmen er ikke noe som ferieparadis i alle fall. Kom deg ned igjen, det vil jeg si jo. Sånn så det ut i Stavanger i går. Det var jo luftens skyfrie dag, men det ble det altså ikke. Det ble til dels mye skyer, og sånn ser det ut i dag, mye gråere. Men temperaturen skal jo ikke være helt håpløs i dag, 22 grader. Men så på søndag så kommer regnet, og så skal det fortsette å regne på de stakkars rogalendingene fremover. De som har hatt så dårlig vær i hele vår. De har jo fortjent den fine, regnfrie sommer, men her regner det. Og det gjør det i Molde også. Ikke hver dag rekten nok, de får det fint på lørdag og søndag, hvis du kan kalle 19 grader fint. Og søndag, da blir det litt mye overskyet, men da blir det i hvert fall 22 grader. Nei, det så ikke så veldig kjekt ut i Molde heller. Her i Merida, der holder de på å fikse opp i Rio Albarecas. Det har blitt riktig fint. Ja, her ser dere. Denne her oversikten her, den har vi ikke tro på. Jeg tror ikke det blir 41 og 42 grader i uka som kommer. Jeg tror det kommer ligge ned på, fremdeles ned på 30-tallet. Ha det bra. Ja, men dere hørte Imagination, Just an Illusion. Og kanskje det handler om det norske sommerværet. Det er bare en illusion. Nei, regn hele veien. Jo, det er litt sol imellom, men det er stort sett regn. Det går i hele veien i hele Norge, ser det ut til. Det jeg skulle si da, det var at vi skulle jo ha spilt Vigen, holdt jeg på å si. Torkel Vig, her i dag. Men det er et eller annet spinngale. Jeg får ikke lastet ned den sangen til min iPad. Jeg har kjøpt den. Jeg kan høre den rett ifra clouden, men jeg får ikke lastet ned. Jeg finner ikke på min iPad, så jeg kan ikke bruke den. Det er jo litt synd, men jeg håper at du kan få med Torkel Vig på lydspor en annen dag. Ha en veldig god helg. Det kommer til å bli her i morgen. Ingen hetebølge, bare nydelig temperatur. Just a kiss and a sweet embrace.
Av og til er det rare ting som skjer. Mens jeg har drevet stressen nå for å gjøre klar denne meldingen, så har jeg Torke Vik, som har til sol, faktisk blitt nedlastet til min iPad. Det tok bare litt over et døgn det. Nei, ikke over et døgn, for det var i går ettermiddag. Jeg prøvde på det nesten et døgn, tror jeg. Jeg får prøve den i morgen som bakgrunn. Nå har dere fått hørt den i bakgrunnen her. For jeg kan ikke gjøre alt om igjen. Det tar alt for lang tid. Ha en nydelig helg. Her er det en fantastisk flott dag, altså.